Jeg får gjøre stort innslø, 8 dagen her som vi vidger i 8 vers og sen, og vise av måneder, her og ikke til å si, men King James sier til rette, og det beste. Vi begynner ved Matteus 8:25. And knew her not till she had brought forth her firstborn son. And he called his name Jesus. Til året firstborn, som finst i textus receptus, men ikke i alexandriskon svasse. Alexandriskon sante, gnostiskon perversionen. Her gnostiska perversionen tja Viktor fyrst. Matteus 8:25, men han helt seg ikke til henne fyrir hon har 8 sånnsyn. Fyrste fødde manglar. Og gnostiska perversionen tja dal, men han kom henne ikke nær fyrir hon har 8 sån. Gnostiska antisemitiska lorste tja Berge Debes og sin klena mannen ur vavnon, Matteus 8:25. Men han får ikke sång vi henne før hon er 8 sonen. Vet du hva katolikkene lærer? Tar læra evige jomfrudom Mario. Tar læra til at hon åtte bæra Jesus. Tar læra til at hon var fødd utan synd. Øysene, det passer slett ikke. Hon var en syndare. Men Gud valgte han ut til å føde sånnsyn. Og hon var ikke syndafrøy. Hon sier, hon snakker vi Elisabeth, at frøtt seg hever ante moin og i gode frelsere moinen. Og i gode frelsere moinen, hon sier bare til baden hon bærer kvie. Frelsere Guds, han frelsere Guds sendte til Jesus. Og i gode frelsere moinen til Jesus. Hon er bruk for en frelsere. Men jeg vil halde okken til Matteus 8:25 i det. Firstborn stod i King James. Hva sier så Luther? Und erkannte sie nicht, kjente han ikke, bis sie ihren ersten Sohn gebar, og hon sin fyrsta son fødde. Fyrsta stendur her. Og så snar lukka du en falsklære ute, tog at her som en fyrste her en naste. Var det bare 2, så var det han fyrre og han 17, men det en fyrste, så en naste og en 3. Edla 3 baden, 8 Maria nekva andre bøten. Ja, vi leser det i evangelium at hun 8, jeg minnes ikke, hvordan ser 2 dronger og 2 jenter, eller 2 jenter og 2 dronger. Gamla danska. Hva sier hon? Og han kjente henne ikke, inntil hun hadde født sin sønn den første fødte. Den første fødte. Så du sørst her, at hetta ein bibel. Enska King James, førska King James, Luther, gamla danska. Hetta textus receptus. Hetta Guds ord. Vi rattar læro som utelukkar falsklæro, og vi falsklæro fylgja ytler andar. Hvis du en bibel ikke lærer rett, så kan jeg med stande her og tale og sige, ja, men jeg taler Guds ord, men han taler liggen, og Guds ande ikke uidøy, det ytler andar som virker jøkken han, og han sier, ja, men skriva stendur. Og det som tar skriva stendur i hans bibel, ikke Guds ord. Heter et Alexandrist fjall av lorste. Heter en mykje dunge.
Det kommer det att höra mer av. Ein lorst om dagen, ikke så vel.